Oi! Er det potetingen? Nei, det kan noe annet. Det kan noe jeg ikke har smakt. Hva er det for noe? Det redden hele posen. Oi. God? Smaker? Man ser det ikke, det er bare så lyst i bakgrunnen. Nei. Det er det som var planen. Nei. Kom gå. Man ser liksom ikke herfra. We will soon arrive at Ubako Station. For passengers getting off here, please look around to make sure you have all your belongings with Jeg synes det er skikkelig rart at kameraet mitt liksom ikke fanger opp før jeg zoomer inn. Please stop before getting off. For passengers going to Owakudani and Sounsan stations, Hvis du var stresset, så filmet jeg ikke, altså. Gjør det ikke? Nei, jeg filmer først når jeg er på 5 sekunder. Sier. Ja, da. Jeg lover, jeg kan vise deg. Men jeg synes fortsatt det er kult. For at sånn, jeg har ikke lyst til å filme at jeg har teite spørsmål. Ja. Det er jo skikkelig kult da, men er det menneskeskapte åpninger for hvor røyken kommer ut, liksom? Noen av de er sikkert det, sånn som det. Ja, for den så veldig sånn ut. Ja, den er sikkert det for å kontrollere. Ja, så det ikke skal plutselig begynne å røyke midt hvor vi står og sånt. Men det så skikkelig kult ut å ta... Ja, det er der vi skal videre. Men vi kan gå og se på de andre. Skal vi ture litt rundt og se?
Den var litt hard. Låst. For å vaske seg først. Det virker dritfint, og så er det bare sånn skog ned her i bakgrunnen, og litt lys. Det ser ikke så veldig dypt ut, men sånn perfekt varme vann.